Du, jeg har lyst til en sak nå. Jeg har nemlig hatt en plageånd i radioen i mange år. Han har ringt meg og ringt meg og ringt meg og ringt meg. Det har han nok. Det er Stutum. Ja. Stutum. Jeg har lyst til å presentere mannen bak Stutum, ja. Bjørn Sand. Ja, der er du. Du? Ja. Nå må jeg spørre, hvor er han mannen nå som går sånn og... Nå kunne du vært her nå. Ja, det er artig å få lurt deg frem på nå. Altså det skyldes at for 14 dager siden så var Kristelig Folkeparti et av våre politiske partier. Ja. Og da kom du inn på, vet du, på tråden. Ja. Og det er mange som har skrevet og mange som har ringt og lurt på, for de har uttalt nemlig du, at Stutum er død. Nei, er det ikke det da? Er han det? Nei, ikke sånn fysisk død, det er han ikke, altså. Det må jeg innrømme. Men enda det er et ganske stort under. Hva? For en mann som lever så farlig. Hva mener du med det? Nei, hvis du tenker på, han har jo sikkert hatt en serie med sånne gedigende nikotinslag, for eksempel. Det må han jo ha hatt, sånn som han røyker. Ja. Og tror han har røykost i A-mål, som kommer helt fra tærne opp. Ja. Og løpende mavesår, og svarte bronker, og dårlig rygg, og kjører bil som en ape, så egentlig burde han vært død. Ja vel, men er det altså ikke det? Er det ikke det? Altså, hva gjør for eksempel, ja, hva gjør Stutum i dag for eksempel? Kan du tenke deg hva han foretar seg i dag? I dag på en lørdag? Ja. Nei, jeg vet ikke, jeg kunne tenke meg at han lå hjemme og kura, eller for å hente seg inn. Hente seg inn fra, hva da? Nei, jeg antar han var i Lahti. Ja vel, det er klart han var i Lahti. Og for en så nasjonalsinnet mann som han, så tror jeg det var en belastning, altså. Ja, det, ja. Jeg synes hvis jeg kan høre han for meg, hvor han liksom... Ja. Vi stilte deg, vet du, sangkor, og vi vet du var borte der, vet du. Jeg hadde jo skaffet meg en ny sånn åttefelts dynejakke, vet du. Du vet altså det som gutta i sportsrevyen har, vet du. Ja, det. Jeg så ut som en sånn farvekart fra Jotun-gruppa. Så hadde jeg sånn bison pels, vet du, og sånne månestøvler og greier, vet du. En ny sånn japanes digital. Stoppeklokke og greier, vet du. Sånn snakker Stutum, altså. Ja, sånn snakker han. Stod vi der nede, vet du, vi med nårige hjertet, vet du, nede ved skistadion der, vet du. Helt tett inn til gardrelen. Med norske flagg, vet du, friske slagord og greier. Jeg antar han var av den typen der. Du er Bjørn Sand nå, eller er du Stutum? Nei, det er jeg ikke helt sikker på nå. Jeg føler at sånn kommer meldingene fra han omtrent. Ja, men det gikk jo ikke så bra. Jo, det gikk livet, men altså, der nede sto vi, vet du, tett inn til den der gardelen, vet du, og så inne i paddocken der gikk de rundt, vet du, gazellen brå, bry, og han der dynamo, murmo, vet du, og formo, elgen fra lyn, men det gikk ikke så bra, altså. Det gikk ikke, nei. Du, der var det mye vaske fraspark, altså. Sånn som jeg har smurt med pigtråd. Ja, altså du mikser personlighetene. Jo, nei, jeg bare kan høre han for meg, liksom. Du, ulvene fra Sibir, vet du, han Semuljev og de der. Ja. Varsava-ekspressen, han der lille tynne polakker, jeg husker ikke hva han heter for noe, vet du, og svensker og finner og hollender og alt, den bare dundret forbi. Ja, det gikk ikke bra. Nei, det gjorde ikke det. Det var litt sorg, det. Ja, det var sorg for Stutum, tenker jeg. Ja, du, og for å komme over det, altså hadde han ikke hatt Koskenkorva? Koskenkorva, og som svensk flaggpunsj, så hadde han gått ned. Han hadde hatt behov for en demonutdrivelse, han. Fått ut et par skikkelig sånne sjovinistiske sportsånder. Ja. Altså, da dro han altså lagt i og hjem. Ja, nei, ikke hjem. Du skjønner, han ville gjerne gjenopprette sin nasjonale ære, så han dro til VM på skøyter i den nye Ullevi. Han regner med at der skulle i hvert fall skje det, vet du. Der med fire S'er, vet du. Ja, det skjedde jo. Fire topptrente iskamper. Ja. Hva? Striger av pusset han der, han flirer gubben oppe fra Hamar, han. Ten mann, ja. Ja, du har sett den, du. Nå har stått på TV, vet du, og Bjørnsen skal prøve å dra noe positivt ut der, så har han sånne cocker spaniel. Så snufser han, vet du, og så sier Bjørnsen, er det ikke noe positivt? Så sier han, jo, altså, sier han noe sånt som, jo, han, Kai har jo hatt noe virus i tåen, sier han, vet du. Og Sten har gangsperre, men jeg tror det går bra, sier han, vet du. Så kommer det én amerikaner, én kylling fra Amerika, som er vokst opp på sånne steakburgers og koka, vet du. Rett fra ungdomsskolen flyr og sjover i topplu og trus og greier. Det, han høvler dem helt ned til knehøyde. Nei, det gikk ikke bra der heller. Nei, det gjorde ikke det. Men det gikk jo bra i Falun i dag, med jentene våre, ikke sant? Du, nå snakker vi guttene sport, ikke jenter, altså.
Men det, hvis, hvis for eksempel nå du har fått rød telefon, jeg har fått grønn telefon her, hvis, hvis Stutum skulle ringe meg nå for eksempel, hva kunne være opptatt av fra siste uke? Fra siste uke? Mm. Hvordan tenker han? Liksom? Det må jo være tusenlappen som krymper da, han har vært i Veksland og salig, tror jeg. Nei, og ellers så, jeg vet ikke om du har lagt merke til den der NATO-øvelsen som ute og går nå, den der Arctic Express. Ja, oppe i Nord-Norge, ja. Ja, der har altså norske myndigheter invitert to russiske offiserer. Ja. Det tror jeg han har hengt seg opp i, altså. Tror du det? Ja. La oss høre da. Ja, vi kan du prøve å ringe. Ja. En liten ting, når han skal ringe, så går det ikke så smertefritt for seg som det høres ut, altså, for da kommer Gunnhild med en gang og sier, nei, du må ikke ringe og plage den mannen, jeg vet ikke akkurat hvordan hun snakker, men noe sånt nå. Ja. Da sier han bare, dekk! Nå kan du gå i kurven og tråkle, sier han. Og så ringer han. Ja, det får være nok. Krutt, sier han nå. Ja, Osvold, hallo. Hallo. Er det Osvold? Hvem er det? Åh, hypp. Hva? Hypp. Og jeg stutter med. Ja, him. Ja, du, vel. Ja. Du, klar liten særmelding nå. Ja, hva, ja. Slagbjørnen lurer i gluggen. Hva sa du nå? Slagbjørn? Hva mener du med det? Du, har du prøvd øyneleggen? Altså, det er ikke noe veien med synet mitt. Du, her raser det internasjonale nyheter forbi, og du ser ingenting. Jo, se, altså, ja, du, se nordover og dø, sier jeg altså. Ja, der oppe, vet du. Ja. Der oppe driver de med den Arctic Express, vet du. Ja, den NATO. Nordflanken, NATO-greier, vet du. Ja, ja. Du, der prøver liksom vestens glade gutter, vet du, å tråkle sammen sånt lite finmaska sikkerhetsnett. Ja. Som Ivan skal gå i, vet du. Når han kommer rullende fra Kola-halløya og greier. Ja. Ja, du, ja. Dit har de invitert to sånne bolsjøy-gubber. Ja, de har invitert to. Det er to sånne vodka-ballonger av gruppe 1. Ja, da. Du, har du sett det med frakk og greier? De har noen skikkelig spekefjerder oppe her, altså. Jo. Med sånn gillander og julestjerner og greier, vet du. Ja, men du, altså jeg har sett dem, det er greit, men det er jo fint at de blir invitert. Ja, akkurat så går de der med kikkert og stetoskop, vet du, og tar med seg alt dem kommer med, samler de bindsterke verk hjem, tenker jeg. Nei, men du, altså sånn her... Jeg kjenner typen med radar i lua, kamera i buksesmekken, vet du, og direkte linje bakover til KGB. Ja, men altså det er jo fint med sånn utveksling, gjensidig utveksling, ikke sant? Hvis du tenker på nedtrapping, ikke sant? Ja. Naive Magnus taler, du. Ja. Det skal jeg si deg en ting, altså. Ja. Det er akkurat samme typen overalt. Enten er det i Afrika, er det i Etiopien, hvor det er, vet du, så strekker de ut labben sin, vet du, skal legge seg på. Alt til slutt så har de hele verden. Nei, men du altså, kan regne med at det er russere som har haia igjen den der sarkofagen til Chaplin, tenker jeg. Nei, du, altså... Du, om 14 dager så kan du lese i Pravda. Ja. Den store russiske komiker Chaplinesco eller noe sånt nå, ja. Fått mausoleum på Røde Plass. Altså dette her er sprøyt og tøv, synes du? Akkurat. Hva skal du fortsette med nå, du? Vi skal fortsette her i programmet nå med de politiske partiene, har vi tenkt. Ha det godt, da, du. Lykke til med pyjamasen din. Hei!